Det er mange ting en kunne ha lyst til å kommentere så langt ut i debatten. Jeg er forbauset over at opposisjonen i så liten grad ser ut til å anerkjenne at kommunene faktisk har hatt en inntektsvekst de siste årene, og at dette kommuneopplegget legger godt til rette for gode velferdstjenester, mer bærekraftig samfunnsutvikling og et sterkere lokalt selvstyre. Vi vet alle at en mer urolig internasjonal situasjon, oljeprisen og den demografiske utviklingen gjør at vi går strammere tider i møte. Vi trenger å skape nye verdier og finne bedre løsninger for å utføre velferdsoppgavene. Vi vet også at endringer i demografi og befolkningssammensetning slår ulikt ut i Kommune-Norge, og at forskjellene mellom kommunene når det gjelder kapasitet og kompetanse for å levere gode velferdstjenester vil forsterkes om vi ikke er villige til å se på strukturen. Det må også opposisjonen ta inn over seg. Når Arbeiderpartiets representant Aasrud refererer til Høyres ordtak «mennesker, ikke milliarder», ja, så er jo det nettopp et godt eksempel på hvordan vi ved å ta grep sikrer bedre velferdstjenester, mens Arbeiderpartiets eneste løsning ser ut til å være å pøse flere millioner inn i kommunebudsjettet. Unnskyld, stemmen. Det er allergiplager i år. President, jeg tok egentlig ordet for å kommentere Arbeiderpartiets representant Lauvås, som i sitt første innlegg ga uttrykk for at han mener at regjeringen sørger så dårlig for kommuneøkonomien at eneste løsning er eiendomsskatt. Men da må jeg, president, igjen minne om at det går godt i Kommune-Norge. Det har vi hørt mange eksempler på. Kommunene har handlingsrom, større nå enn i forrige periode. Vi har hørt at vi altså må tilbake til 90-tallet for å finne like gode økonomiske resultater. Og Robek-lista snakker vi ikke mer om. Så president, kommunepolitikerne våre vil alltid ha høye ambisjoner og skal ha det. Men med det følger også behov for å prioritere. Noen steder er det selvsagt spesielle forhold som skal tas hensyn til. Men det å trekke den konklusjonen for kommunesektoren som helhet, at det er kommuneøkonomien under denne regjeringen som er årsaken til innføring eller økning i eiendomsskatten, ja, det, president, det mener jeg med respekt å melde, er å trekke det alt for langt.